Så jeg tror denne form av mytos og denne form av negative forestillinger, de eksisterte overalt hvor man leste Bibelen og hvor man hørte teologien og det erstatningsteologi at kristen er når de jødene har overtatt den rollen i frelsesplanen. Ja. Men i det kristne kulturkretsen har man allerede lest om jøder før man har møtt det. Jeg lar meg stadig fascinere over hva mennesket kan få til. Vi har vært i verdensrommet. Vi har utvunnet vaksiner og flyttet barrierer for hva en trodde var mulig. Men innimellom er det med skrekk jeg tenker på alt det hatefulle og groteske som mennesket også er i stand til å gjøre. Dette er fortellingen om en av menneskets hatefulle sider, og hvordan den ser ut i dag. I forrige episode forlot jeg Bergen med en klump i magen. Antisemittiske holdninger går ned, men jødehatet fører likevel til voldelige angrep mot verdens jødiske befolkning. Mange av antisemittismens gamle myter og vrangforestillinger kommer dessuten fra kirken. Og jeg undrer meg om vi er blitt helt kvitt deg. Jeg tar kontakt med Gunnar Haaland, førsteamanuensis ved Oslo Met, som har jobbet med antisemittisme i barnebibler og kristen forkynnelse. Og jeg ber han fortelle om kristenes første møte med jøder. Jeg kan jo starte med mitt eget. Ja. Altså, jeg har vokst opp med kontakt med masse jøder i bibelfortellingene. Jeg tror første gangen jeg traff en jøde var på ungdomsskolen. Han gikk et år under meg, og jeg snakket aldri med ham, for han kom inn fra en annen barneskole, og vi hadde ikke noen felles venner, men... Og sånn sett så er jeg typisk for norske kristne at vi har hatt masse kontakt med fariseere og skriftlærde og tollere og syndere og altså, jødiske figurer som finnes i evangeliene. Og det er våre jødiske referanserammer. Jødene kom til Norge i kirkekunsten mange hundre år før de kom i levende livet. Her har jeg funnet fram taket fra, en detalj fra taket i Ål stavkirke i Hallingdal. Kirken ble revet. Stavkirken ble revet, men himlingen ble tatt vare på. Her ser vi at Jesus da blir pisket av to noen groteske figurer med middelalderens jødehatter og med voldsomme neser og et sånt dyrisk kjeveparti, mens da Jesus i midten har menneskelige trekk og den romerske soldaten til høyre har menneskelige trekk. Og i evangeliene så er det jo de romerske soldatene som er torturistene, mens her i kirkekunsten er det blitt jødene. Og dette er et standardmotiv, det er ikke noe som en maler i Hallingdal fant på. Her er det kanskje omreisende kirkekunstnere som maler det de har malt fra Europa, som maler det de har malt andre steder. Så dette motivet finner du igjen i kirkekunst ellers i Vest-Europa. Dette var jo historisk, men hvordan blir jødene fremstilt i kirka i dag? Hvis vi skal fortsette med bilder, så er det jo klart at
kirkekunsten har på en måte levert noen mønstre, noen maler, noen forbilder. Det mediet hvor man kanskje, altså, i tillegg til altertavlet og sånn, altså er jo barnebibler er et sted hvor man maler evangeliet, eller maler og tegner evangeliefortellinger. Og der kan vi i noen tilfeller se at man følger i opptråkkede, problematiske fotspor. Det finnes noen tegneseriefremstillinger av evangeliene, sånn som jeg har et eksempel på her. Og i tegneseriesjangeren så skal det jo være kontraster og følelser og dramatikk. Og når man da skal fremstille Jesu lidelse og død, så blir det med sinte eller overlegne jødiske øverste prester og en rasende folkemengde som roper korsfest, korsfest. Så ser vi også at i flere nyere barnebibler så har man beveget seg vekk fra dette. Det er lagt, altså skjøvet folkemengden i bakgrunnen og kanskje til og med hoppet over rettssaken mot Jesus hos øverstepresten, at man går rett fra Getsemane til Pilatus. Det er jo sånn at det finnes så mange elementer i evangelienes påskefortellinger, sånn at man må gjøre, altså man må ta noen valg. Man kan, hvis man tar seg tid til å fortelle om Peters fornektelse, så har man kanskje mindre tid og plass til å fortelle om andre ting. Men det er veldig interessant at de da hopper over noe som er vanskelig, nemlig som Jesus som står foran den jødiske øverste presten og blir dømt for blasfemi, og de så sender han videre til Pilatus. For eksempel i denne ganske nye barnebibelen her, som heter Tidslinjen, er det det siste måltid, så er det bildet av Peters fornektelse, og så ser vi hanen som galer, og så vaskevannsfatet til Pilatus, Jesus og Pilatus, og så Jesus på korset. Altså ikke noe folkemengde, ingen øverste prester, men et fokus på Jesus og Pilatus. Det er jo også litt interessant at vi sier trosbekjennelsen at han ble pint under Pontius Pilatus. Vi sier ikke at han ble pint under Kaifas og Annas. Sånn at det fokuset på Jesus og Pilatus synes jeg treffer noe veldig viktig. Og hvis jeg kan ta fram en klassiker her, Case the Courts barnebibler, som er solgt altså i hundretusenvis av, for ikke å si millioner eksemplarer, så er det et veldig flott bilde av Pilatus og Jesus. Det er der det skjer, og så står folkemengden liksom i grått i bakgrunnen. Der kommer det veldig tydelig fram hvem det var som egentlig dømte Jesus til døden. Selv om han vasket hendene og sa at jeg har ingen skyld i denne mannens død, så der har jo på en måte kirken trodd på i 2000 år. Det har trodd på hans bløff om at han kunne renvaske seg selv. Men det er jo til syvende og sist han som sitter med makten til å avsi denne dødsdommen. Men en ting er i bildekunsten og illustrasjonene, men hvordan står det til i forkynnelsen i dag? Alle kristne forkynnere har utfordringer. Vi må passe på hvordan vi bruker ordet jødene, altså jødene i bestemt form, flertall. Jødene tenkte sånn, jødene gjorde sånn, jødene ropte korsfest, korsfest. Altså det sier jo faktisk Johannes evangeliet.
Så hvis vi bare imiterer språket til Johannes evangeliet, så er det et problem i seg selv. Ordet, det norske ordet jøde betyr jo judait eller judeer, altså en som er etterkommer av Judas stamme eller bor i Juda landområde eller har forfedre fra Judea landområde. I hvert fall huske på det, at det er når Jesus kommer fra Galilea til Jerusalem og Judea, det er da, nesten bare da, disse jødene i bestemt form flertall opptrer. Så det er altså i Judea du har dem. Og den bibeloversettelsen til norsk bibel, de har mange steder der oversatt, i den nyeste utgaven, oversatt judeere. Og det treffer noe som ordet jøde ikke helt treffer. For det er jo sånn at det står at Josef fra Arimathea var redd for jødene. Men han var selv et medlem av det høye råd. Det står at disiplene hadde låst døren der de var samlet etter korsfestelsen, fordi de var redde for jødene. De var selv jøder. Det står til og med noen kapitler tidligere at folkemengden i Jerusalem, det ble snakket mye om Jesus i mengden, men det ble visket nærmest fordi at man var redde for jødene. Og da er det altså folk i Jerusalem, vanlige folk i Jerusalem, som liksom skal være redde for jødene. Altså, teksten flyter jo ikke. Det er jo først når vi skjønner at dette brukes, altså jødene i bestemt form flertall, brukes ikke om jødene som folkegruppe, men om de som satt med makten i Jerusalem, i Judea. Det neste er, hvis det blir sånn at hver gang vi snakker om jøder og jødedom, så er det for å si, lage en slags negativ kontrast til Jesus og evangeliet. Da går vi i en gammel og velgravd og dyp grøft. Jødedommen på Jesu tid var en lovreligion hvor mennesker trodde at hvis de holdt budene, så kunne de krabbe seg opp til Gud. Og så kommer Jesus med evangeliet om nåde. Nei, nåden er der i Det gamle testamentet. Nåden er der i jødedommen. Annet eksempel, jødedommen på Jesu tid, da var det sånn at kvinner ikke kunne, og menn kunne. Og så kom Jesus og inkluderer kvinnene. Ikke bare jødedommen, men det romerske samfunnet, det greske samfunnet, det kristne samfunnet, helt fram til vår tid. Altså på en måte, alt Jesus sier og gjør, er jo noe jødisk å si, ikke sant? I forkynnelsen, selv om det blir litt vanskelig i forkynnelsen, men i hvert fall i undervisningen, så må vi tydeliggjøre at alt Jesus sier han som jøde. Og veldig lite som Jesus sier er noe som ikke andre jøder har sagt før ham, eller gjentar rett etter ham. Det unike med Jesus er ikke undervisningen hans, men hvem han var og hva han gjorde. Og det tredje jeg tenker man skal passe på, er å ikke snakke om jøder og jødedom i fortiden som om det ikke finnes lenger. Da går man inn i en modell som sier at jødedommen hadde på en måte sin tid, og så kommer Jesus og den nye pakt, og så er det en stafettveksling, og kirken overtar som det nye gudsfolket, og konsekvensen av det er at jødedom etter Jesu tid er en misforståelse, en anakronisme, et sidespor som ikke leder noe sted. Og jøder på en måte, vi trenger ikke å tenke over at de finnes, og derfor så kan vi snakke om det i fortiden. Jødene gjorde, jødene tenkte, i jødenes lov sto det at jødene kunne lese i sine hellige skrifter at hvis vi snakker om jøder og jødedom i nåtid, så må vi også forholde oss til at de faktisk finnes. Da minnes vi om at jøder finnes. Da minnes vi på at vi må snakke om dem på en skvær måte. Da minnes vi på
at vi må snakke med dem, ikke bare om dem. Haaland er tydelig. Utfordringene for kirka er mange, men det finnes lyspunkt. Stadig flere barnebibler unngår de klassiske grøftene i fremstillingen av jøder. Men vi skal fortsette å passe oss for hvordan vi snakker om de jødiske folk. Og den beste måten å nedkjempe antisemittiske holdninger er ved å bli kjent og å snakke med jøder i dag. I neste episode tar jeg derfor turen for å møte en jødisk kvinne som flyktet fra Østeuropa for å komme bort fra jødehatet. Thank you.